Hjertelig velkommen til kursdag 3 i fase 1 i JUS 3111 kursene. Tema for denne dagen, det er reklamasjonsregler. Og måten vi skal nærme oss disse reglene på, det er gjennom at hver av gruppene på kurset skal presentere hver sin dom. Før gruppene får komme til ordet og presentere, så skal jeg ta en liten, eller altså som du ser på lengden på videoen, så er det ikke helt liten kanskje, men det er i hvert fall en introduksjon om reklamasjonsreglene. Og formålet med denne introduksjonen, det er dels å plassere disse dommene i det reklamasjonsrettslige landskapet der de hører hjemme, sånn at dere ikke bare får følelsen av at dette er fire detaljspørsmål som det er umulig å plassere i et system, men at dere heller kan se på disse dommene som puslespillbrikker som dere kan legge der de hører hjemme. I tillegg så skal jeg jo si ganske mye faktisk da, om reklamasjonsreglene generelt. Og jeg vil si at formålet med det, utover å plassere disse dommene, det er todelt. Det ene, det er å forklare hvordan vi på en ganske enkel, men antageligvis for enkel måte, kan systematisere alle reklamasjonsreglene, sånn at vi får oversikt over dem. Og så skal jeg samtidig forklare også hvordan du kan gjøre det vanskeligere for å gå enda mer i dybden for å analysere dem. Og da må du selvfølgelig som student bare bestemme deg selv for hvilket dybdenivå du vil ha på dine egne analyser. Jeg tror uansett at disse skjemaene og figurene som jeg kommer til å bruke aktivt i denne gjennomgangen vil være nyttige for deg. Og i forlengelsen av det så sier det seg selv at selv om du ikke skal være med på mine kurs i obligasjonsrett, og selv om du ser denne filmen om lenge, altså lenge etter kursdagen som er på mandag allerede, så tror jeg faktisk du kan lære en god del om reklamasjonsreglene ved å se på denne filmen. Så la oss sette i gang. La oss starte med det helt grunnleggende. Hva er reklamasjonsregler? Har vi en kort definisjon av hva en reklamasjonsregel egentlig er for noe? Altså prøv å sette deg ned, sett gjerne filmen på pause og skriv en setning hvor du definerer hva reklamasjonsregler er for noe. Det er en utrolig nyttig øvelse for så vidt å ikke bare gjøre på reklamasjonsbegrepet, men også alle andre viktige begreper vi har i obligasjonsretten. Dette er lærerikt, og først og fremst så blir man klar over hvor utrolig vanskelig det er å komme på en presis definisjon som ikke blir så presis at vi, den blir misvisende, rett og slett. Mitt beste forsøk på å definere reklamasjonsregler, det ser vi her. Det er regler om at realkreditor kan tape retten til å gjøre gjeldende misligholdsbeføyelser mot realdebitor dersom kreditor ikke påberoper seg misligholdet innen bestemte tidsfrister. Selv om denne definisjonen er ganske vag og unøyaktig, så tror jeg faktisk at den er til og med bittelitt for presis til at vi skal omfatte alle reklamasjonsreglene. Altså, så fort man begynner å se på denne definisjonen her, så skjønner man at man kan holde en hel forelesning basert på bare stikkordene i denne definisjonen. Det skal selvfølgelig ikke jeg gjøre her, for det er jo skrekkelig kjedelig og upedagogisk. Jeg skal bare bemerke det at i siste liten så endret jeg mangelsbeføyelser til misligholdsbeføyelser. Og det er kort sagt fordi de aller fleste reklamasjonsreglene vi har, de gjelder bare dersom misligholdet er en mangel, men ikke forsinkelse. I tillegg så har vi nok reklamasjonsregler i hvert fall rundt om i kontraktslovgivningen, som også gjelder ved forsinkelse, til at jeg endrer det, sånn at vi gjør det enda litt mindre presist, men mer riktig, kan du si. Altså mindre avgrensa, men mer riktig. Jeg skal ikke stå og drodle rundt denne definisjonen her, for Guds skyld altså. Her så skal vi nøye oss med å konstatere at reklamasjonsregler, det er en type fristregel. Og her kommer det et vanvittig pro-tip ved fristregler, som var en game changer for meg som student, da jeg fikk spoilet dette pro-tippet. Med andre ord, så jeg er ikke opphavsmann til pro-tippet overhovedet,
Men dette pro-tippet her er så generelt og anerkjent og vedtatt at jeg tror ikke vi har en opphavsmann til det, så følgelig så dreit det i å slenge på en fotnote, for å si det sånn. For alle typer fristregler så kan vi analysere dem gjennom tre typer spørsmål. Vi kan spørre om fristens fødsel, liv og død. Fødsel, det er spørsmålet om hva som skal til for at fristen begynner å løpe. Fristens liv, det er spørsmålet om hvor lang fristen er. Og fristens død, det er spørsmålet om hva som skal til for å avbryte fristen. Det at vi kaller dette for fødsel, liv og død, det er naturligvis for å ha en slags huskeregel som er pedagogisk. På eksamen og i retten så må vi helst ikke bruke disse ordene. Da må vi heller snakke om friststart, fristlengde og fristavbrytelse. Dette skjemaet her, det kan du bruke for å analysere alle typer fristregler. Herunder reklamasjonsfristen. I tillegg en annen frist som er usedvanlig viktig for deg, som har obligasjonsrett på jussen i Oslo i hvert fall. Og det er foreldelsesfristen. Har vi flere frister enn disse to? Ja, vi har mange frister. Norsk rett er stappfull av frister, men det er først og fremst disse to fristene altså, som er viktige for deg på 3111 i jussen i Oslo. Nå skal vi bare se på reklamasjonsfristen, og jeg tenkte å bare starte med å plassere disse fire dommene som vi skal diskutere på mandag, og som gruppene skal presentere, og bare si enkelt hvor de hører hjemme. Fristutgangspunktdommen fra 2011, den gjelder spørsmålet om friststart. Assistdommen fra 2010, den gjelder fristlengde. Mens gruppe 4 sin dom, Victor-Cor, eller hydroaluminiumdommen, som den også kalles, fra 2012, den gjelder spørsmålet om fristens avbrytelse. Denne dommen, ruskadedommen fra 2013, som gruppe 2 skal få presentere, den er det ganske vanskelig å plassere i skjema uten at det blir feil. Så vi skal komme nærmere tilbake til egentlig hva slags spørsmål den dommen gjelder. Likevel så blir det alt for enkelt å plassere disse spørsmålene som disse dommene gjelder i et så generelt og abstrakt skjema. Det gir rett og slett ikke voldsom mening altså, å stille spørsmål om friststart, fristlengde og fristavbrytelse til reklamasjonsfristbegrepet helt generelt. For at vi skal komme nærme oss dybden, så må vi gjøre det klart først at reklamasjonsfrist, da må vi skille mellom hva slags type frist vi snakker om, og for det annet, hva slags rettslig grunnlag den enkelte typen reklamasjonsfrist har. Når det gjelder typefrist, så skiller vi gjennomgående mellom absolutt og relativ reklamasjonsfrist. Den absolutte reklamasjonsfristen, den er absolutt fordi fristens starttidspunkt og lengde, den er bestemt på forhånd. Med andre ord, etter for eksempel kjøperen har overtatt tingen, så kan vi allerede si på forhånd når den absolutte fristen kommer til å løpe ut. Det kan vi ikke med den relative fristen, for den er relativ, både med hensyn til starttidspunkt og lengde. Og apropos kjøpsloven, hvis man ser på kjøpsloven, så vil man se at kjøpsloven skiller mellom nøytral og spesifisert reklamasjon. Selv om da loven ikke bruker disse begrepene, så bruker vi disse begrepene i den juridiske teorien for å analysere den relative reklamasjonsfristen enda litt dypere. Utover dette så skal jeg ikke snakke mer om skille mellom nøytral og spesifisert reklamasjonsfrist. Vi holder analysenivået til å skille mellom den absolutte og den relative. Når det gjelder fristens rettslige grunnlag, så er det som ellers i kontraktsretten tre hovedgrunnlag som vi studerer. Vi kan si det sånn, det gjelder jo ikke noe legalitetsprinsipp i obligasjonsretten. Så det er ikke noe voldsomt hjemmelskrav til å oppstille reklamasjonsfrister i utgangspunktet, men det er avtalelov og ulovfestet prinsipp som er de tre gjennomgående rettsgrunnlagene for så vidt i hele obligasjonsretten, også hva gjelder spørsmålet om reklamasjonsfrist.
Nå skal jeg si noe helt kort om de enkelte grunnlagene. Om avtalegrunnlaget så kan vi bemerke det at det gjelder avtalefrihet utenfor forbrukerforhold. Da gjelder det altså full avtalefrihet til å, innenfor rammene av preseptorisk lovgivning selvfølgelig, til å avtale de reklamasjonsfrister man ønsker. Og i næring så er det ikke uvanlig at slike klausuler forekommer. For eksempel så er Victor-Core-dommen fra 2012 som gruppe 4 skal presentere, det er et eksempel på et tilfelle hvor tvistens parter hadde i hvert fall forsøkt å avtale en avvikende reklamasjonsfrist i forhold til det som følger av bakgrunnsretten, som i det tilfellet var kjøpsloven. Selv om partene hadde avtalt eller hadde en avvikende avtale om reklamasjonsfristregelen, så var det sånn at Høyesterett så likevel i stor grad hen til hvordan dette spørsmålet er regulert av kjøpsloven og i bakgrunnsretten egentlig helt sånn mer generelt da. Og det har fått enkelte forfattere til å reise spørsmålet om det gjelder et slags klarhetskrav for å fravike deklaratoriske reklamasjonsregler utifra et synspunkt om at disse reklamasjonsreglene de er rettspolitisk godt gjennomtenkt og begrunnet og ikke bare reserveløsninger som følger av bakgrunnsretten. Kanskje vil gruppe 4 komme inn på denne typen betraktninger når de skal analysere Victor-Core-dommen? Jeg vet ikke. Uansett, dette er et litt sånn sidespørsmål i denne sammenheng, men det er interessant, så jeg tar det med, tok det med her likevel. Når det gjelder lovgrunnlaget for reklamasjonsfrister, så vil vi fort se, når vi begynner å saumfare kontraktslovgivningen, at dette er konsekvent innført for mangel. Her har vi både relative og absolutte frister, og i kjøp så har vi også både nøytrale og spesifisert relative frister. Noen reklamasjonsregler gjelder også ved forsinkelse, for eksempel avvendingsloven paragraf 4-19, den gjelder generelt ved avtalebrott, herunder også forsinkelse, og håndverkertjenesteloven paragraf 11-12 gjelder også, eller gjelder direkte ved forsinkelse. Når det gjelder ulovfestet prinsipp, eller alminnelig obligasjonsrettslig prinsipp, som grunnlag for å oppstille reklamasjonsfrister, så er det uhyre viktig at vi skiller mellom relativ og absolutt frist. Starter vi med å se på adgangen til å oppstille relativ reklamasjonsfrist på ulovfestet grunnlag, så er svaret temmelig greit, i hvert fall i utgangspunktet. Relativ frist, det er et alminnelig obligasjonsrettslig prinsipp, et AOP, som jeg ofte pleier å forkorte det som. Den tydeligste forankringen kanskje av dette, sånn helt eksplisitt i Høyesteretts praksis, det fremgår av denne 2011 fristutgangspunktdommen, som gruppe 2 skal snakke nærmere om. I tillegg så er dette gjentatt gjennomgående i juridisk teori, og er ikke veldig tvilsomt. Vi har ett unntak, og det er den kjære Lilleholt, som liksom er obligasjonsrettsmesteren i vår tid, i hvert fall vil jeg si. Han er selvfølgelig irriterende på dette punktet, for han mener det at det gir ikke voldsom mening å lete etter relative reklamasjonsfrister på ulovfestet grunnlag. Her må vi se hen til de ulovfestede passivitetsprinsippene. Men så skynder han seg ganske raskt med å si at i denne forbindelse så har disse prinsippene nesten samme innhold som de lovfestede reklamasjonsreglene, og da skjønner vi at da er vi omtrent like langt altså. Lilleholt sin uenighet med den rådende oppfatningen i teorien ligger følgelig først og fremst på det terminologiske planet, ikke på regelnivået. Når det gjelder adgangen til å oppstille absolutt reklamasjonsfrist på ulovfestet grunnlag, så er svaret på mange måter like enkelt og kategorisk, men stikk motsatt. Disse fristene kan ikke oppstilles på ulovfestet grunnlag, og er sånn sett ikke alminnelige obligasjonsrettslige prinsipper. Et tydelig uttrykk for det, altså så tydelig som det blir i hvert fall, det finner vi i en setning i denne rustskadedommen fra 2013, som gruppe 3 vil snakke nærmere om.
Jeg ville se at Høyesterett er for så vidt ikke like kategoriske i avvisningen av absolutt frist som et alminnelig obligasjonsrettslig prinsipp som jeg er her. Men man sier et eller annet om at man kan vanskelig oppstille absolutt reklamasjonsfrist uten hjemmel i lov eller avtale. Ok, her er en oversikt over de skjemaene jeg har brukt hittil. Et kjempetips, tror jeg, nesten uansett hvilket nivå du er på i obligasjonsretten og hvor langt du har kommet i studiet av faget, så vil jeg virkelig bruke disse skjemaene aktivt for å analysere reklamasjonsreglene på egenhånd. Litt kort sagt så må vi altså skille mellom to typer forskjellige frister, absolutt og relativ. Vi har tre typer rettslige grunnlag, og vi har tre typer spørsmål som må stilles til hver enkelt fristregel. Disse skjemaene forenkler gjeldende rett og rettskildebildet i betydelig grad. Vær klar over det, både på godt og vondt. Men jeg tror disse skjemaene er veldig nyttige for å på en måte analysere reklamasjonsreglene på et tilstrekkelig dypt nivå, nesten helt frem mot at du skal ha eksamen i obligasjonsrett. Hvis du klarer å analysere reklamasjonsreglene med utgangspunkt i disse skjemaene, og du i tillegg har forståelse for de fire dommene som vi har skal behandle på kurset, som du fant lista på starten av denne videoen, da kan du mye reklamasjonsrett, altså om reklamasjonsreglene. La oss starte med å ta et eksempel litt for å illustrere hvor avansert dette blir når vi går ned på detaljnivå. Da starter vi med å se på den relative fristen, og så ser vi på hvordan dette er regulert i avhendingsloven. Der finner vi paragraf 4-19 første ledd, som bestemmer at kjøperen taper retten til å gjøre avtalebrotet gjeldende dersom kjøperen ikke innan rimelig tid etter å oppdage, eller burde oppdage det, gir selgeren melding om at avtalebrotet vært gjort gjeldende, og hva slags avtalebrot det er. Oppgaven vår da, det er å bruke disse tre spørsmålene for å analysere denne regelen. Og da kan vi stappe bestemmelsen inn i dette skjemaet og spørre om friststart, lengde og avbrytelse. Starten, det er når kjøperen oppdaget eller burde oppdaget mangelen. Hva som nærmere bestemt ligger i denne formuleringen i avhendingsloven, det vil kanskje gruppe 2 si noe nærmere om. Fristens lengde, det er innan rimelig tid. Det vil kanskje gruppe 1 si nærmere om når de skal analysere as is dommen. Når det gjelder hva som skal til for å avbryte fristen, så sier man gjerne generelt at det kreves en reklamasjon. Og hva som skal til for at det skal foreligge en reklamasjon, der varierer formuleringene litt rundt omkring i kontraktslovgivningen. I avhendingsloven så ser vi at det som skal til, det er at kjøperen gir selgeren melding om at avtalebrotet vært gjort gjeldende, og hva slags avtalebrot det er. Hvis vi ser på den tilsvarende bestemmelsen i kjøpsloven, så er dette formulert litt annerledes. Her står det, gi selgeren melding som angir hva slags mangel det gjelder. Det er vanlig å si at det ikke gjelder noen formkrav for at det skal foreligge en fristavbrytende reklamasjon. Dette kan gjøres muntlig, skriftlig, på SMS eller gjennom et prosessskriv. Men gjelder det noen materielle krav? Eller vil si sånn, det gjelder materielle krav, det kan vi lese ut av ordlyden. Men hva skal til? Og hvor går grensa mellom en mishagesytring fra kjøperen og en fristavbrytende reklamasjon? Ja, det skal kanskje gruppe 4 si noe nærmere om når de skal analysere Victor Kohr-dommen som tolket og anvendte bestemmelsen i kjøpsloven paragraf 32 første ledd. Ok,
Og nå skal vi skru til skruen enda et lite hakk for å vise hvor avansert dette blir når vi skal få fullstendig oversikt. Og fullstendig oversikt er selvfølgelig ikke et krav for dere når dere bare skal, altså, når dere tross alt bare er studenter, men det er jo selvfølgelig nyttig. Altså jo mer du kan, jo bedre er det, selvfølgelig. Så bare ikke føl at du blir krenka fordi du synes dette blir for vanskelig. Det er egentlig hovedpoenget mitt. Til venstre her så har jeg lista opp en god del regler om relativ reklamasjonsfrist rundt om i kontraktslovgivningen. Og så har jeg stilt spørsmålet om hva som gjelder på ulovfestet grunnlag. Langs den høyre aksen her så har vi spørsmålet om utgangspunkt, fristens utgangspunkt, lengde og avbrytelse. Og så tar jeg utgangspunkt i en felles formulering som jeg har funnet fra kjøpsloven paragraf 32 første ledd. Og det vi skal kjapt se på nå, det er hvordan dette er regulert rundt om i kontraktslovgivningen. Og vi ser med en gang at i forbrukerkjøpsloven paragraf 27 første ledd så er dette regulert litt annerledes. I utgangspunktet er det sammenfallende, men i tillegg så må vi ta med denne særregelen om at forbrukeren uansett har en minstefrist på 2 måneder fra han oppdaget mangelen positivt. Når det gjelder de andre kontraktslovene, så ser vi at denne fellesformuleringen går igjen mer eller mindre helt konsekvent på bokmål eller på nynorsk. Hva så med ulovfestet prinsipp? Ja, det har jeg allerede egentlig svart på, og denne fristutgangspunktdommen fra 2011 sier bittelitt om dette helt uttrykkelig. Her er nok svaret at det er denne fellesformuleringen som også gjelder på ulovfestet grunnlag. Hva enten hvis jeg kaller dette for et ulovfestet prinsipp i kontraktsretten, eller om vi skal gjøre som Kåre Lilleholt og si at dette er utslag av mer alminnelige passivitetsprinsipper. Og så skal vi skru til skruen enda et lite hakk ved å stille spørsmålet om hvilken rekkevidde Høyesteretts uttalelser i disse 3 dommene har om de ulike reklamasjonsbestemmelsene. Og da må vi, hva skal jeg si, konkretisere dem en gang, og så ser vi på hver enkelt dom. Vi starter med denne as is-dommen fra 2010. Her uttalte Høyesterett seg om ganske så konkret egentlig, om innen rimelig tid-formuleringen i avhendingsloven paragraf 4-19. Og det sier da litt seg selv at det Høyesterett uttalte i 2010, altså as is-dommen, det får da direkte betydning for hvordan vi skal forstå avhendingsloven paragraf 4-19 første ledd i fremtiden. Det følger av alminnelig prejudikatslære. Men så skal vi være klar over at i avhendingsloven regulerer både næringskjøp og forbrukerkjøp, og i assistommen så var det tale om et forbrukerkjøp. I næringskjøp så er det nok grunn til å anta at innen rimelig tid ikke kan forstås, i hvert fall ikke nødvendigvis forstås som, altså, like snilt som i relasjon til forbrukeren. Kanskje er innen rimelig tid et strengere begrep i næringskjøp av fast eiendom enn ved forbrukerkjøp. Så, hva med resten av lovene? Ja, da har i alle fall jeg tenkt at det Høyesterett uttaler i assist-dommen om innen rimelig tid i forbrukerkjøpsloven, håndverkertjenesteloven og bostadføringsloven, altså det Høyesterett uttalte i assist-dommen om avhendingsloven, det bør også få betydning for hvordan vi skal forstå de andre forbrukerkontraktene, altså den tilsvarende formuleringen innen rimelig tid i de andre forbrukerkontraktene. Vi ser med en gang at husleieloven, der er det også sånn som i avhendingsloven, at den regulerer både næring og forbrukerleie. Og da ser vi at i næringskontraktene, så tror jeg nok det er grunnlag for å hevde at innen rimelig tidbegrepet ikke kan forstås like mildt som i forbrukertilfellene. Så til spørsmålet, kan vi si det sånn at det Høyesterett uttaler i assist-dommen, får dette også betydning for den forståelsen av den ulovfestede reklamasjonsregelen?
Og her tenker jeg egentlig å fastholde det jeg allerede har sagt, at jeg tror at i forbrukerkontraktene, i alle fall så langt regelen passer, så bør vi forstå uttalelsen i as is-dommen som en, altså som generelle uttalelser om reklamasjonsregelen i forbrukerkontrakter, men da ikke i næring. Og jeg kunne gjort det tilsvarende på de andre dommene også. Jeg kan bare vise dere hvordan vi gjør utgangspunktet. Da spør vi om denne 2011-dommen, hvilken rekkevidde har Høyesteretts uttalelser om oppdaga eller burde oppdaga i avhendingsloven paragraf 4-19. Igjen, direkte betydning for forståelsen av den aktuelle bestemmelsen. Og så er det et spørsmål da til denne gruppa som skal presentere dommen, og til syvende og sist deg som skal ta eksamen i faget, hvilken rekkevidde disse uttalelsene har. Får dette også konsekvenser for forståelsen av tilsvarende formuleringer i de andre kontraktslovene? Og ikke minst også på ulovfestet grunnlag. La oss ta med Victor Kor-dommen fra 2012 også, som gjaldt fristavbrytelsesspørsmålet. Dette gjelder kjøpsloven paragraf 32 første ledd direkte, men hvilken betydning har disse uttalelsene for forståelsen av de andre kontraktslovene? Noen kompispasninger må jeg jo kunne spille til studentene i disse filmene. Altså, jeg kan ikke ha alle moro av jeg, liksom. Tilbake til disse to hovedskjemaene. Nå har vi sett på den relative fristen, og la oss ta en titt på de absolutte fristene. Og da tar vi utgangspunkt i forbrukerkjøpsloven, hvor dette er regulert i paragraf 27 annet ledd. Og her står det at reklamasjon må skje senest 2 år etter forbrukeren overtok tingen, dersom tingen eller deler av den ved vanlig bruk er ment å vare vesentlig lengre, er fristen for å reklamere 5. Ok, la oss nå stille disse 3 spørsmålene våre til denne bestemmelsen. Vi kan starte med å konstatere at friststart, det er ved overtakelse av tingen. Fristens lengde, den er i utgangspunktet på 2 år, unntak 5 år hvis tingen er ment å vare vesentlig lengre. Her husker du kanskje mobiltelefondommen fra 2007, som du forhåpentligvis var innom første semester da du hadde kjøpsrett. Det går fint an å ikke huske den. Oi, da kan du bare ta den med nå. Her uttalte Høyesterett at en mobiltelefon, den er ment å vare i ca. 3-4 år, i hvert fall var den det i 2007, og at ting som er ment å vare i 3-4 år, det er vesentlig lengre enn 2 år, følgelig slik at det gjelder en 5 års reklamasjonsfrist. Når det gjelder fristavbrytelse, så kreves det også her en reklamasjon. Se det vi sa om Victor Kor-dommen i stad, og det som da den gruppa som har fått dommen skal gå nærmere inn på. Men så oppstår det et særspørsmål. Hva gjelder ved mislykket mangelsutbedring? Begynner det da å løpe en ny absolutt frist fra og med den mislykkede mangelsutbedringen? Eller gjelder den opprinnelige fristen fra da forbrukeren overtok tingen opprinnelig, gjelder den fortsatt? Atter eventuelt er det slik at den absolutte fristen er avbrutt en gang for alle, når forbrukeren først har reklamert, altså da i forkant av den første mangelsutbedringen. Ja, det skal kanskje gruppe 3 si noe nærmere om, forhåpentligvis i hvert fall, når rustskadedommen skal analyseres. På samme måte som for de relative fristene, så kan vi sortere de absolutte fristene som fremgår av kontraktslovgivningen, altså deler av kontraktslovgivningen, på et skjema som dette, og så tar vi utgangspunkt i en slags felles formulering av utgangspunkt, lengde og fristavbrytelse, og så skal vi se på hvordan disse reglene varierer. Dette her er jo trukket ut av kjøpsloven, denne felles formuleringen, og så husker vi fra forrige slide at i forbrukerkjøpsloven så er dette ganske likt, men med det unntaket at det gjelder en 5 års reklamasjonsfrist hvis tingen er ment å vare vesentlig lengre. I håndverkertjenesteloven så har vi samme regel som i forbrukerkjøpsloven, mens i avhendingsloven og bustadoppføringsloven
så gjelder det en 5 års reklamasjonsfrist. Altså ikke bare som et utgangspunkt, men det gjelder helt generelt. Da jeg skulle lage den filmen her, så ble jeg, og det er det som er fantastisk med disse skjemaene, at det får en til å, det hjelper tanken til å stille seg selv spørsmål som man ikke har tenkt på før. Jeg har egentlig aldri tenkt på om det gjelder en absolutt reklamasjonsfrist i husleieforhold. Og det er for så vidt ikke et veldig viktig spørsmål i pensum, altså. Men jeg fant ingen regel om absolutt reklamasjonsfrist, og etter å ha tenkt i 2 sekunder på det, så tenkte jeg at det er jo egentlig ganske fornuftig, helt sikkert. Passer dårlig med en absolutt reklamasjonsfrist her. Men altså, jeg har ikke gravd veldig grundig, så det er derfor jeg har slengt på dette spørsmålet, for jeg er ikke helt sikker. Dette kan du dobbeltsjekke selv. Hva så med ulovfestet prinsipp? Ja, da er det som jeg allerede har nevnt slik, at regler om absolutt reklamasjonsfrist, det er såpass positiv rettslige at de vanskelig kan oppstilles på ulovfestet grunnlag, jamfør rustskadedommen fra 2013. Så kan vi spørre om rustskadedommen, hvilken rekkevidde har Høyesteretts uttalelser om forbrukerkjøpslovens absolutte reklamasjonsfrist ved mislykket utbedring? Da, en sekund jeg tok med dette, er for å vise at her passer ikke skjema. Vi klarer ikke å plassere rustskadedommen for å gjelde ett av disse spørsmålene, så her må dere rett og slett tenke litt selv. Grunnen til at jeg tok med dette er for å vise skjemaets begrensninger, at vi kan ikke bruke det til absolutt alt. Og det er klart at når reglene avviker fra skjema, så er det skjema som må kastes bort, ikke regel. Ja, la meg avslutte med da visdomsordet. Bruk disse skjemaene gjerne til å få oversikt over reklamasjonsfristene på egen hånd. Disse oversiktene over hvordan dette er regulert rundt om i kontraktslovgivningen. Det kan godt være at dette blir for avansert og til og med... Altså, jeg liker det, for å si det rett ut, men jeg satt i parentes, i tilfelle noen av dere som ikke liker det. Disse andre skjemaene synes jeg egentlig er helt geniale, så de ville jeg bare brukt så mye jeg kunne, altså. Ok, kjære grupper som jeg er i hvert fall kursleder for denne høsten, vi ses på mandag. Da skal gruppene få presentere hver sin dom. Og det blir helt genialt, altså. Lykke til, og god helg, ikke minst, i mellomtiden.